Dette uttrykket som heter «where you stand depends on where you sit». Og Hans, du har jo sagt at du satt til høyre for meg, men til venstre for publikum, for øvrig. Men jeg tenkte jeg skulle begynne med deg og stille deg rett og slett spørsmålet. Har du tillit til denne rapporten? Skal jeg bruke den der? Ja. Eller hører dere hva jeg sier? Nei, det blir strikta, så vi må ha litt kunstighet. Den er på. Ok. Nei, jeg har egentlig ikke det. Jeg har kikket på den, både den norske og den engelske, men jeg får litt sånn hetta når jeg ser veldig mye grafer. Det er noe jeg har med meg, og det sier meg ikke så veldig mye. Men jeg ser jo da, jeg leser innledningen for å se The Drift of Things, men jeg ser at den er skåret over en press som jeg vil ha store innledninger mot. Fordi, og det jeg da vil kritisere først og fremst, I'm sorry you can't understand it, Fletcher, is... We are on, that, on the road of criticizing the report. Yeah. Altså, valget på problematisering og motforestillinger. Det er det viktigste vi har jobbet med i de 15 årene snart vi har holdt på. Den grad, altså utviklet forståelsen av problematisere en verden som er blitt så kompleks. Det ser jeg på som medienes fremste oppgave. Og hvis du ikke går på... Hva, kan du være litt sånn konkret da? Det er kanskje ikke alle som kjenner dere så godt. Jeg mener, for å ta et eksempel da. USA er den største motoren i vestlig demokrati i dag. Det er der konflikten utspiller seg. Mens Europa er sakket mer og mer bak effekt, og får større og større problemer, sosiale, kulturelle og så videre problemer. Og da tenker jeg, da prøver jeg, da man må jo disponere døgnet. Det begynner, altså, diskusjonen begynner i Showhunters show klokka 7 om morgenen, så går det videre til Laura Ingraham klokka 8. Og de greier å problematisere det som er det hotteste topic i Washington de siste 12-24 timene. Og hvis de som husker House of Cards, så er det, dette er real-time drama. Og du, jeg må si, når man først kommer inn i det, så blir altså NRK og norske medier, og jeg sier ikke det for å være ekkel eller patronizing. Men for å være... Det blir så kjedelig, fordi du merker at det er her tempoet er, og det hjertet av den pulsen slår så hardt, og så har så høyt tempo. Og det ser jeg på som en helt unnværlig oppgave i dette lille landet som heter Norge, å formidle hva som skjer i Amerika. For det kommer til å bestemme vår fremtid. Men mener du virkelig at norske medier ikke forteller så mye om hva som skjer i Amerika? De har ikke skjønt noen ting. Unnskyld, for det er kortformen. Fordi det handler om fundamentale motsetninger mellom høyre og venstresiden i USA. Og at man kan ikke beskrive høyresiden med venstresidens retorikk. Det er helt opplagt. Og for meg som gammel venstre-radikaler, så er dette veldig tydelig. Og for å bringe oss tilbake til spørsmålet, som jeg tror vi tok litt sånn avstikket fra, så mener du at det er fravær av problematisering som er denne rapportens svakhet? Fordi det er en sånn offisiøs Berlin-Oslo-sentrum-karakteristikk, altså Aftenposten-kvalitetsavis, ja vel, når var, altså det er ganske lenge siden. Det er en konsensus og en konformitet som har bare økt de siste årene, og det er ikke bra for offentligheten. Og da, da går vi jo rett inn i metoden da, i rapporten, da sier du altså da at man har brukt folk fra byene, man har ikke vektet det godt nok, og det har blitt fortsatt utvalg, for det er jo sånn at folk sier at de stoler mest på Aftenposten etter NRK. Tallene viser jo det. Jo, men tall, du kan gjøre det, tall. Jeg ser, jeg så en undersøkelse som NRK gjorde på sine egne brukere. Den er ganske fersk, og den viste at 23% av NRKs brukere var misfornøyde. De mente at NRK ikke lenger var objektive i sin nyhetsdekning. Det er et ganske høyt tall. Det er nesten 1 av 4.
Og da vil jeg si at vår oppgave å være talerør, et kvalitetstalerør for en fjerdedel av NRKs bruker. Det ganske mange mennesker. Halvor, har du tullet med tallene? Nei, det håper du ikke at jeg har gjort. Men altså, det du fremfører nå, hvis jeg forstår det rett, jo både en kritikk av de norske etablerte mediene, og en kritikk av kvantitativ metode innenfor samfunnsforskningen generelt, og tolkningen man kan gjøre av tall. Det som gjelder metoden her, ikke sant? Som Richard har redegjort for, dette basert på et online-panel. Det er en survey blant brukere. Vi har jo ikke spurt brukere om... Jeg vil ikke fortalt brukere at Aftenposten er kvalitetsavis, og be de bekrefte eller avkrefte det. Det handler jo om å liste opp navn på medietilbydere i Norge, og så be brukerne rangere eller krysse av det de bruker, og hvordan de oppfatter det ut fra deres mediebruk. En ting som veldig positivt med årets undersøkelse, er jo at det er inkludert en del såkalte alternative medier, altså nettsteder som har vært mye brukt som kilde og mye, i mediedebatten, og som ofte refereres til, det er dokument.no, en av de, og RS, en annen, og Reset, en tredje. Og det å få de nettstedene med i en sånn undersøkelse, og få sammenlignet det med de etablerte mediene, det er viktig, også når det gjøres kvantitativt, mener jeg. Gard, er vi nå liksom vitne til i mikroperspektiv det vi ser i makroperspektiv i mediedebatten i Norge, at alternative medier forsøker å fortelle oss at medievirkeligheten er en annen enn det de store tallene viser oss? Ja, men jeg snakker om de samme tallene, for vi så vel i målingen at ca. 70% pluss hadde tillit til NRK, og så sa du at 25% ikke stort på NRK, og det blir ca. 100 til sammen. Så du prøvde å fremstille de to som forskjellige tall, men det var jo egentlig de samme tallene. Så du argumenterte for ditt eget syn med å bevise at det du ikke var enig var riktig? Det tenker jeg er sånn pang i glasset, men vi skal gå, tror jeg, tilbake til det Halvor spilte opp helt på slutten, nemlig dette med politisk tilhørighet og tillit til mediene. Fordi rapporten viser, så legger vi til grunn at vi stoler på rapporten, som har vi gjort en øvelse der. Rapporten viser at politisk tilhørighet definerer veldig mye av tillit til mediene. Og rapporten viser videre at det er høy grad av tillit til en lang rekke av de etablerte mediene i Norge fra venstresiden. Det er vice versa når du flytter deg til høyresiden. Og Halvor, er dette noe som bekymrer deg, eller er dette akkurat slik det bør være? Jeg hørte du akkurat karakteriserte leserne som veldig ålreit. Ja. Altså, jeg prøver å være optimisten her, ikke sant? Ja. Altså, du skal være forskeren, du. Ja, jeg skal det. Du spør om det bekymrer meg. Jeg vil si at det er ikke så veldig overraskende, det er det ikke. For noen av, altså det at folk leser aviser og medier som å ha en eller annen tilhørighet eller slagside, om du vil, til et visst politisk syn eller et ståsted, det er jo ikke overraskende. Vi har jo hadde noen partipresse i dette landet, ikke sant? Så det er jo ikke så lenge siden at det var en helt eksplisitt og åpen sak. Og det er også sånn at andre undersøkelser som er gjort viser de samme tendensene som vi ser her, ikke sant? Kjersti Torbjørnsrud, som sitter bak der, har vært med på undersøkelsen på Institutt for samfunnsforskning, der ble spurt om folks tillit til mediene på en litt annen måte da. Vi forsøkte å spørre om folk hadde tillit til at journalister kan legge fra seg sine politiske preferanser før de skriver, og om de klarer å la være å favorisere kilder som er enige med dem. Og der også finner man det samme, ikke sant? De på høyre siden har i mindre grad tillit til journalister generelt. Men det som er problemet når man forsøker å måle tillit til mediene, er jo for det første det at folk kan tenke på ganske ulike ting når man sier mediene, ikke sant? Det brenner på Karl Johan er noe annet enn å tolke liksom, toppmøtet i Singapore og hva konsekvenser det får for verdenspolitikken. Og det andre er jo at det er en stor forskjell på Aftenposten og lokalavisen og Breitbart. Det spørsmålet som vi går litt inn i her da, ikke sant? Det prøver å ta det ene av de utfordringene ved å spørre om aktørene. Så jeg er ikke overrasket. Jeg tror jeg er så himla bekymret heller. Nei.
Heidi, vi må koble inn deg, for du har jo studert høyre ekstremes bruk av media. Du bekymret når du ser hvordan dette bildet vender seg ganske tydelig i blant de norske respondentene? Snakket vi høyre ekstremes? Nei, altså det var ikke høyre ekstremes, det var Trump, så kan man kalle han hva man vil. Også høyrepopulister i Europa, og særlig i Frankrike var det jeg så på. Men ja, de spiller jo selvfølgelig på den lave tilliten til mediene, og bruker den veldig effektivt. På en måte så du ser det veldig, veldig tydelig med Trump, men du ser det også her. Vi har det siste sånn Listhaug-utspillet, hvor hun legger ut en ganske tvilsom tekst, får alle mediene mot seg, og så sier hun, se, det er en unison, mediene hater meg, jeg er nå et offer igjen for en sånn unison medieenighet. Det er veldig smart, det er kjempeeffektivt. Ja, du mener det er smart, du mener det fungerer? Ja, det fungerer i hvert fall veldig godt i USA. Og her i USA er det mye lavere tillit generelt, tillit til etablert til mediene, så det er nok mindre effektivt her enn i USA. Men det hvertfall vi ser Trump gjøre da, hvis han skal være en slags ledestjerne her, så ser vi at han bruker, han hadde aldri vært her han var i dag uten det etablerte mediene, samtidig som han angriper de nesten daglig, og skaper en sånn der gruppedynamikk da, for du må velge om du skal stole på han eller om du skal stole på mediene. Og da, han har på en måte delt landet i tre kanskje, en tredjedel som alltid støtter han, en tredjedel som blir rasende uansett hva han sier, og så får du en sånn virkelighetstrøtthet, tror jeg de kaller det, blant en kanskje en røffelig en tredjedel av befolkningen. Og det er farlig, for da, sånn som man, så lenge man har en såpass stor del som støtter opp man uansett, så kan man gjøre hva han vil. Men mener du da med den kunnskapen du har at norske medier burde bekymre seg for hvordan de politisk blir oppfattet, eller tenker du at vi er ganske, hva skal man si, godt skodd for å møte eventuelle systematiske angrep fra politikere som ønsker å bruke Trump-oppskriften? Jeg tenker at hvis vi skal lære noe som helst, så er det å behandle høyrepopulister likt som vi behandler mer etablerte partier. For de slipper ofte lettere unna, de holder ikke på en måte de samme standard. Det så vi litt i USA også, at Hillary Clinton ble på en måte dekket som om hun allerede var president, som hun allerede satt med makten, mens på en måte Trump var liksom rar og på siden. Og det ser vi mange steder i Europa, også i Norge, føler jeg, at man ikke nødvendigvis følger opp med de kritiske spørsmålene som man gjør til de mer etablerte partiene. I helgen så var det altså fem norske medier som skrev veldig harde ledere mot Sylvi Listhaug etter den Facebook-meldingen. Burde de slutte med sånt? Jeg spurte egentlig Hans. Unnskyld, jeg sa Hans, men jeg var kanskje litt langt. Ja, jeg mener at fenomenet Sylvi Listhaug og norske mediers forhold til henne er pressehistorisk. Og det er et hysteri det som forteller oss at noe er alvorlig galt i offentligheten og i det politiske samfunnet. Og det minner veldig sterkt om da det som foregår mot Trump. For å hoppe litt grann, et punkt i rapportene som jeg synes bør trekkes frem, det er at høyresiden er mer redd for å uttrykke seg offentlig enn venstresiden. Og det er jo fordi det er venstresiden som eier hovedstrømsmediene, i hvert fall i Norge, men situasjonen er en annen i USA. Og det er, jeg synes det er veldig, hvis vi skal snakke om tillit til mediene, så er vi nødt for å snakke om at et establishment i Europa etter hvert tar i bruk repressive metoder. Det vi snakket om på 60-tallet, borgerskapets repressjon, kommer nå tilbake fra Brussel, eliten og Berlin i form av drakoniske straffer for å legge ut ting på Facebook som ikke blir trukket tilbake innen korte tidsfrister. Og det var det altså Heiko Maas. Altså det er jo Heiko Maas som fikk denne loven igjennom. Og
Det når Tyskland da går foran i først å oppheve denne kondisjonen, ta inn over 1 million, og så når de får de sosiale politiske protestene, begynner med reparasjon. Samtidig har vi i Storbritannia, vi har det i Sverige, så det vil jeg si de mest alvorlige truslene mot ytringsfriheten vi har i Europa i dag. Men Gard, du enig for det første i at norske mediers behandling av Sylvi Listhaug, eller forhold til Sylvi Listhaug, det historiske dimensjoner over? Vi skal ikke pågrupe å være historiker, for jeg har ikke følt norske medier i veldig mange ti år, av naturlige årsaker. Men det her spørsmålet tenkte jeg på selv da jeg gikk hit, for det var nettopp i dag det eksploderte. Og det er i hvert fall noe vi ikke har skjedd i Norge av den art. Så vi hadde på en måte Carl I. Hagen for 10, 15, 20 år siden og i de siste 10 årene, men det var også i annen tid, og han hadde på en måte bare TV å bruke. Så det var på en måte det var noe annet å ha han på TV, på tabloid og se rett inn i kamera, enn å ha Sylvi Listhaug på Facebook og kunne bli delt flere rundt 1000 ganger. Det er at vi skal konkludere med det, så det norske vi gjør å behandle henne som en virkelig som helst annen politiker. Som en virkelig som helst annen politiker, og det gjør de ikke? Ja og nei. For at på ene siden så slipper man hun og hennes like veldig lett til med spissformulerte utsagn. Altså det saken hun skapte hele debatten var jo en TV2-sak der Carl I. Hagen fikk lov å si noe som var helt beviselig feil. Som var på en måte kommet med en titel med klammeren som skulle på en måte sette sitat rundt og da lade som at det ikke var en titel der hun konkluderte med at det var riktig. Men klart at for leseren så var jo Carl I. Hagens utsagn presentert som en sannhet i praksis. Selv om du hadde noen klammer ute for å være innenfor pressetikken. Det er også den type journalistikk som lager konflikt, og som lager trafikk, og som skaper engasjement, fører ut at du får de her bølgene. Så på ene siden så begynner man jo på en måte å være hermetegn for snill. Og når du da på andre enda skal på en måte ut og slakte Carl I. Hagen og FRP, så får du mot deg de samme som du kanskje fikk til å dele den første saken. Og hva som da svaret, det har jeg heldigvis dessverre ikke svaret på, men klart at det å arrestere Sylvi Listhaug, sånn som i dag, når vi skulle på en måte hermetegn arrestere Listhaug, hun valgte å kommentere det, eller hun publiserte en e-post og sendte til NTB og andre medier, så ble jo det av Dagbladet og flere nettavisen presentert som et intervju. Vi hadde bare fått en mail ifra, og ingen oppfølgingsspørsmål, ingen kritiske spørsmål, og vi kom et ord og sette dagsorden. Og det mener du helt ukjent for norske redaksjoner, at vi får en mail og... Nei, det ikke ukjent, men man bør ikke la stortingspolitiker som går ut på den måten, da får lov å bli presentert som et intervju når du svarer på e-post. Altså, i hvert fall ikke presentere som et intervju, men være tydelig på hva det er for noe. Men så er jeg litt enig med det som kommer fra litt lenger til høyre her. Om at man må behandle hun med vanlige virkemidler. Og så er det jo noen vi aldri kan vinne. Altså de tusen eller 10.000 eller 100.000 som mener at norske medier er venstrevidde, og som mener at alt gjør det feil, kan de kanskje ikke vinne likevel. Men vi må, det vet kanskje forskerne litt om. Men Heidi, Hans begynte jo med å si at vi burde lære mer av USA, vi burde ta etter USA, mens det eksempelet vi diskuterer her nå har jo på en måte noe likhetstrekk med det vi ser fra OBD, det ikke det? Jo, absolutt. Jeg blir helt livredd av å høre at vi skal lære mer av USA. Jeg bare har sett på sånn hånd til lytterne. Det er jo bare underholdning, masse følelser. Men ikke bare sånn om til CNN, du blir ikke noe smartere å sitte og se på CNN i halve dagen, liksom. Og at politikk der har blitt nesten ensidig med underholdning, da. Det tror jeg ikke er noe vi skal importere hit, selv om det setter følelser i sving og hjertebanker og blod og bryster. Nettopp derfor så, ja, vil jeg veldig gjerne unngå det, da. Det med disse løgnene, da, hvis du kan kalle det det, og det eksempelet Gard hadde med å sette det i sånn hermetegn, det er en kjempedebatt i USA om hvordan skal man dekke presidentens løgner, for han lyver i gjennomsnitt 6,5 ganger hver eneste dag. Hva gjør du da, ikke sant? Da, noen mener man skal man ignorere det, da presidenten, altså det er USAs president, kan man ignorere det? Man kan ignorere en stortingspolitiker, men hvor langt? Altså, det er veldig mange dilemmaer her, da. Hva synes du om å gjøre? Altså, det vi vet, da, er at
og gjenta en løgn, da blir du sittende. Du kan faktasjekke så mye du vil, siden eller underveis, men det, hvis du trenger å gjenta løgnen, så er det den som sitter. Og det et gammelt ordtak som sier sånn at løgnen kan reise verden rundt før sannheten får på seg støvlene. Og det var den som sa på slutten av 1800-tallet, men det gjelder jo særlig i dag med internett, så det blir spredt på sosiale medier mye raskere enn man rekker å faktasjekke det. Så enten, altså, jeg tror man enten må gi mer kontekst hvis du skal dekke det, at du ikke gjentar løgnen, særlig ikke i overskriften, fordi det så mange som bare leser overskriften. Men da presentere en sak med kontekst i sammenheng. Første gang du skriver om den, det hjelper ikke å si Carl Jager sa det, og så skrive to saker etterpå, at det stemmer ikke fordi sånn eller sånn. Det i hvert fall det. Så da det du egentlig, hvis jeg skal tolke deg riktig indirekt, du sa, at TV2 burde ha faktisk konfrontert Carl I. Hagen I første innslag, så hadde vi... TV2 burde ha begått journalistikk, og ikke bare blitt mikrofonstativ for hans utsagn, som var beviselig feil, og stilte han noen spørsmål, og så kan man selvfølgelig si at det, altså, det redaktørens rett til å vinkle en sak som de vil. Om den vinklingen her var særlig klok, tror jeg vi kan diskutere. Men så klart at når du gjør det på måten her, at du presenterer løgn I klamme som et sitat, så vil det for de fleste leserne bli en sannhet. Og så kan faktisk komme I etterkant med faktasjekk, og den blir lest av ja, ikke nødvendigvis samme målgrupper som de som leste første saken og likte den. Men Hallo, vi skal ikke gå inn I det konkrete eksempelet, nå har vi bare brukt det for å illustrere en problemstilling. Det viktigste jo hvordan bygger mediene tillit. Og da, sett at du redaktør da, for en dag, drømmesituasjon med alle disse flotte leserne, sant? Hva ville du med din kunnskap om tillit valgt da? Ville du valgt å være tydelig politisk? Eller ville du valgt å være forsøksvis så apolitisk som mulig, hvis du skal makse tillit? Ja, det aldri noen som har spurt meg om sånn redaktør for en dag før, altså. Nei, det kan du se, da ble du satt helt ut. Ja, det. Det veldig gøy. Da blir mitt svar på det at det kommer an på hvilken redaksjon det du har puttet meg I, da. Ikke sant? Fordi at ulike medier vil ha ulike roller, og det tenker jeg helt ok og viktig at man har, ikke sant? Det I det norske medielandskapet så har man NRK, og vi har visse forventninger til NRK, og det noe andre enn de du møter klassekampen med. Eller ok, gangen, men da tar vi det fra, du begynner I NRK, du begynner morgenen med NRK, hva velger du da? Ja, da vil jeg forsøke å gi en balansert dekning av en sak, det vil jeg. Og ikke vært, det vil jeg sagt til journalisten, nå må vi ha en balansert dekning, folkens. Gå ut og ikke sitte ved skrivebordet deres og google dere frem til ting, men gå ut og møte folk og bruke ulike kilder og få en god sak som kan, der vi begår journalistikk. Det et poeng da at vi har et medielandskap som består av veldig ulike aktører, og det helt ok at noen medier tydelige på hva de står for, eller hvor de kommer fra. Og det helt ok at noen medier små, og noen store. Det ville vært kjempeproblematisk hvis Reuters-rapporten viste at nordmenn hadde liksom maks tillit og alt var fint til alle mediene. Det klart vi skal drive mediekritikk, og det oppfatter jeg at en stor del av det du taler for her jo en kraftig mediekritikk, ikke sant? Og det nyttig å ha, og helt nødvendig å ha. Det jeg mener at det viktig for det norske demokratiet at vi har noen samlende arenaer, ikke sant? Og det betyr konkret noen store medier som mange kan koble seg til for å liksom få et felles arena for fortelleten, og det har vi fremdeles, fordi, og disse aktørene som begår den mediekritikken, som du står for, ikke sant? Veldig, veldig små I Norge I dag, ikke sant? Mm. Jeg fikk ikke liksom stilt oppfølgingsspørsmålet da jeg hadde lyst til å få det, for at du begynner jo veldig bra, og jeg kjente at ja, jeg vil jobbe for deg. Men mente du egentlig å si at dere må være mindre politiske NRK enn det dere I dag? I mitt NRK? Om vi skal mindre politiske? Nei. Nå vil du ha meg til å si om NRK passer politisk eller, ja. Eller ikke. Ja, ja. Nei, det har ikke noe... Det har ikke gjort noen systematisk undersøkelse av, så jeg har ikke noe... Så du kan ikke si at de burde være mer lent mot høyre, eller mindre lent mot venstre enn det der? Nei, men det vil ikke... Altså, dette det folk I dette rommet som kan mye mer om enn meg, som har gjort systematiske undersøkelser av.
Og så vidt jeg vet, så har ikke de funnet noe tydelige problemer der. Men la oss flytte et takk ned bare, så du ferdig med redaktørgjerningen din, og da det vi på Aftenposten. Burde de være mer eller mindre politiske for å bygge mer tillit, gitt det du vet om tillitsbyggen? Nei. Altså, Aftenposten skårer jo høyt på disse generelle, eller på disse spørsmålene her. Absolutt. Aftenposten er jo en avis og et mediehus som har en historie og som har en brand, ikke sant? Og som har en type journalistikk som de driver med. Så jeg må si at når du nå da setter meg i redaktørstolen, så hadde ikke jeg snudd den rundt på første dagen, det hadde ikke. Men gitt dette da, Hans, så må vi vel også kunne si at vi ser at det en ganske stor vilje blant flere store redaksjoner til å forsøke å skrive mye mer om innvandring, mye mer om integreringsproblematikk enn det de gjorde før. Ja, det gjør de, men utviklingen, altså momentumet i nyhetsstrømmen, går mye fortere. Og det det jeg savner i den type undersøkelser dere driver med, at du kan si det momentumet noe som ligger foran, og som de store, tunge mediene har problemer med å henge ned på. For å ta et, og der har jeg, altså jeg optimist i den forstand at jeg stoler mye mer på brukerne. Dere snakker jo politisk i løret og alt det der. Jeg stoler på at når folk får, når du redegjør for dine premisser og helt klar på hva du står for, så får folk tillit til deg. Men for å ta et eksempel da, på VG's Holmlia-reportasje sist helg var et vannskille. Det var det. Og vi som var på folkemøte på Holmlia i februar, kjente oss jo ikke igjen. Og vi kjente oss heller ikke igjen i pressens dekning. Så, den gang mener du? Ja, og det altså mismatchen mellom VG som var på det møtet og de andre mediene. Og den reportasjen, for det ikke bare Oslo-politiet som blitt enige om ikke å bruke uttrykket jernblads. Det medienes katten rundt grøten, tildekking, som har gjort det mulig for politiet og politikerne å liksom dysse ting ned. Vanlige folk har hatt en mistanke på dette i mange år, og det kunne også, hvis man hadde hatt kritisk blikk på det folkemøtet, sett hva slags stemning det var. Så hvis VG skulle ha virkelig vunnet på den reportasjen, så måtte de sagt vi tok feil. Vi har tatt feil. Vi skal prøve å bygge mer tillit og være ærligere fremover. Da ville VG virkelig vunnet tillit fra at lese. Så nå var det ikke fullt så mye tillit som det kunne vært? Gard, folkemøtet i februar. Vi erindrer også en reportasje fra Anders Magnus, som han fikk i NRK, som han fikk real tyngd for. Hva har skjedd her i tiden som har gått fra den reportasjen til da dette vannskillet som Rustad kaller det? På det forekommende var ikke, så vet jeg. Men det som, kanskje den saken som VG publiserte nå i helgen, har nok de jobbet med siden både februar og vel så det. Så det ikke slik at VG våkna forrige uke og skulle lage en sak om Holmlia. For den saken de publiserte nå i helgen ligger jo antakeligvis et halvt år og et års arbeid bak. Og journalister som har jobbet med politistoff og krimstoff i flere år. Så det klart at det samme VG som har laget på den saken, og saken for bra og saken tidligere. Men det VG kanskje gjorde, som Anders Magnus ikke gjorde, det var faktisk å gå grundigere inn i kildearbeidet. Og VG gikk inn i det med en litt annen innfallsvinkel enn NRK gjorde den gangen. For NRK gikk jo rundt og jakta folk som kunne si at det var svenske tilstander. VG var mer opptatt av innholdet i det som faktisk hadde skjedd der, enn å sette en stempel på det. Men for å følge opp kort det som sagt her i sted, altså det interessant å si om Aftenposten og NRK. Altså på dags at Aftenposten faktisk mer populær blant venstresiden enn høyresiden. Så Aftenposten burde kanskje bli litt mer politisk for å bli likt av sitt brand. Det skal ikke jeg ha noe på meningen, jeg bare støtter meg her til forskeren, redaktøren. Så hva som skjedde imellom, antakeligvis ikke så mye, men begge deler jo journalistikk. Og det folkemøtet ble jo dekt journalistisk av opp til flere medier, og oppfattet jo at det var ganske det var vel på det folkemøtet som alle andre ganske mange delte meninger. Og jeg tror ikke det folkemøtet ble det dekket veldig altså du var kanskje der, du kan sikkert fortelle noe om den dekningen som var skjev. Det var en skurk der, og det var landskjøsministeren. Det var hun som fikk skylda. Og det var ingen i pressen som forsvarte henne.
Det noe av bakgrunnen for den situasjonen vi står oppe. Vi skal ikke gå videre på det, men vi skal prøve å holde oss på dette med å bygge tillit. Og Halvard, dette et eksempel på hvorfor norske medier holder seg rimelig godt på tillitsnivå, nemlig at de i stand til å fange opp viktige debatter for folk og gjøre god journalistikk på det, tror du? Altså, unnskyld, hva dette? Dette eksempelet vi diskuterer nå, ikke sant? Vi har før, som for noen måneder siden, nå har vi da en situasjon hvor vi med god journalistikk bringer en annen, og kanskje får vi anta mer virkelighetstro historie. Ja, sånn som du fremstiller det, så det en fin historie. Ja, det en fin historie, men tror du det sant? Ja, nei, altså, nå sitter vi her, altså, den dekningen pågår nå, ikke sant? Og hvordan den vil utvikle seg, eller hvordan vi vil vurdere den i ettertid, det jo ikke så lett å si det samme, gjelder den Listhaug-saken, ikke sant? Hvordan den vil utvikle seg, og hvordan vi vil vurdere dekningen om et par måneder, det ikke så godt å si. Men ja. For vi ser i undersøkelsen også at det jo høyere tillit til de norske mediene, både generelt og spesielt når du spør om det medier jeg forholder meg til, enn når du sammenligner med Sverige. Nå skal vi ikke drive med sånn masse prosentvis, men i Norge så det da 47% generelt og 59% spesielt tillit, mens i Sverige det 41% generelt tillit og 51%. Så vi ligger litt sånn, 7-8 prosentpoeng, svenskene ligger under Norge da. Hvorfor det, tror du? Ja. Det du refererer til nå forskjell på mellom spørsmålet om man tror man kan stole på nyhetene det meste av tiden, og så spør man også undersøkelsen om man kan stole på de nyhetene man selv bruker. Og det et forskjell på å måle hvordan man, altså polarisering på en måte, ikke sant? Det stor forskjell, hvis man vurderer de mediene man selv bruker som skikkelig gode, og de mediene som andre folk bruker som skikkelig dritt, så tenker man at det en måte å måle et polarisert medielandskap på. Og i sånne land som USA, så vil man da finne en stor forskjell mellom de to tallene. Og det at det ikke så stor forskjell i de norske tallene, altså mellom de to, tyder på da at det generelt sett ikke så polarisert. Men hvorfor Sverige kommer dårligere ut på de generelle tillitsstandene, og på vurderingen av de andre mediene, det jeg har ikke sett konkret på det, men altså igjen, jeg tror at det forholdet mellom de to tallene som interessant når det gjelder de to målene, og så det skikkelig vanskelig, det er mer interessant å diskutere dette på brandnivå, mener jeg, enn det på det der generelle tillit til nyhetene det meste av tiden. Fordi at det så vanskelig å vite hva folk egentlig tenker på når vi spør dem om det. Du enig med Hans? At det gir ikke mening å diskutere tillit til mediene i et land? Altså, hvis dere hørte Politisk kvarter i dag, så var det om Sverigedemokraterna, og det var to svenske, den ene snakket, skulle si noe om Sverigedemokraternas muligheter, og det eneste han kunne si var jo å snakke om nazistiske røtter. Det var, altså, hvis det det eneste du har å anføre, så kommer det til å gå veldig dårlig med Sverige. Og det jo den, det en genuin frykt blant folk for ordet svenske tilstander, og der kommer vi inn på det med eufemismer, at du bruker dette, at du ikke vil forholde deg til hva begrepet inneholder, men gjør det til et begrep du kan ta avstand fra, for eksempel. Og det dette spillet her, med Rinkeby, med Listhaug og så videre, som egentlig folk mer media-savvy, de mer intelligente enn kanskje hovedstadsmediene klar over. Jeg tror de undervurderer publikum. Det gjør ikke du, Alvar, for du har sagt at jeg vil gjøre det, men går undervurderer mediene publikum selv? Det var et stort spørsmål. Ja. Vi på de store tallene og de store spørsmålene. På hvilken måte? Nei, jeg bare spør. Jeg lurer på om du tror at norske medier tar leserne på alvor, tilstrekkelig. Nå har du brukt to eksempler hvor begge har du ment at man lager for dårlig journalistikk. Ja, det konklusjonen der kanskje tja. Altså, i de store, altså, det undersøkelsen forteller sånn, i stort måned er jo stort sett går det ganske bra. Altså, da jeg fikk lest denne forrige uke, så lagde jeg noe så kjedelig som sak om at det står ganske bra til med oss. Altså, vi har høy tillit, vi betaler for journalistikk, det går ganske bra med de fleste av oss.
8 av 10 har tillit til NRK. Altså, I det store hele så går det ganske bra, og så er det en del, og så er det noen momenter som litt farlige. Ikke farlige, men som kan være litt urovekkende. Men kanskje at når du går ned på den type nivå, så ja, kanskje gjør man det. Fordi at man gjør det til et politisk spill, og man gjør det til et på en måte, sånn, altså, politisk spill, utspill, altså man dekker Rynkeby, altså hun dro ut Nå har vi snakket om Listhaug I hele dag, så det kan vi godt gjøre fortsatt også. Altså, hun dro til Sverige og dekket det som et spill, som et show, I stedet for å skrive om de tingene som de utfordringene har I byen der. Og det man var inne på I stad, det kan jo være at en del av, altså, her har jo Norge og Sverige, altså det ganske stor skille på, vi har jo snakket om at I Norge har man hatt berøringsangst for de spørsmålene her om innvandring og integrering og problemer. Hvis vi hadde I Norge, så har vi enda større hatt det I Sverige, mens I Danmark det helt motsatt siden av skalaen igjen. Og hvor mye de her spørsmålene betyr for tilliten til mediene, vet jeg ikke, for da må man faktisk se tall, og det har vi heldig forsker til å si noe, men klart det kan være at det at de svenske mediene har vært enda mer forsiktige enn norske, kan nok ligge bak noen forskjeller. Det kan kanskje også Hans Rustad mer om, men... Ja, altså, nå mente du at man ikke skulle sammenligne nivået fra land til land, og hvis jeg oppfattet det riktig, fordi det veldig interessant at Danmark har jo plutselig fått et kjempehopp I generell tillit til mediene. Mm. La meg bare si at sant, du sier klart at, at du skal ha en sak som sier at det står ganske bra til, sant? Og jeg har jo sagt at jeg en optimist her. Men det du vurderer som bra, vil du vurdere som dårlig, ikke sant? Altså hvis det går bra med hovedstrømsmediene I Norge, folk, og de ikke, tjener penger eller... nyte tillit og få mange lesere, vil du vurdere det som et negativt tegn, ikke sant? Fordi at du ønsker jo at hovedstrømsmediene ikke skal ha den makten de har, eller gjennomslaget de har, som de har I dag, ikke sant? Og det jo litt grunnleggende her også, ikke sant? For at hvis du, altså, vi vurderer dette normativt helt ulikt da, ikke sant? Bekrefter du det? At du ønsker de medlemmer om å hjem? Nei, det tar jeg sterkt avstand fra den å betegne eller jeg vil snakke om konkurranse. Dette handler om konkurranse. Altså, la det beste vinne, la det være medienes konkurranse. Men det som med det norske korporative systemet jo at det en lur mellom medier. Altså, I dag kommer jo disse nye bevilgningene. Altså at en avis som Klassekampen da har 40 millioner I statsstøtte, vårt land må ha det samme, vil jeg kalle nærmest perverst. Fordi det bidrar ikke til en opplyst samtale. Det de samme meningene som gjentas, og det har ingenting med, hvis vi skal få den dynamikken da, og det som jeg sier, det må være fair play. Det må være like vilkår. Og da det best å avskaffe all statsstøtte, fordi det forrykker balansen. Det det, men altså, jeg ønsker alle journalistene godt, og jeg har ikke noe med det å gjøre. Altså, det en type venstre-radikal retorikk, å snakke dårlig om folk. Det jo det vi har utsettet. Men man må se på konsekvensene av hva man gjør, selvsagt.